For en stund siden sa en bekymret høyremann, nå står jo nesten kampen om Høyre skal ta steget fullt ut og bli sosialdemokrater. Hvordan endte kampen på landsmøtet i helgen? Mine to gjester er nok rørende enige om at det bare sitter én sosialdemokrat i studio. Jan Tore Sanner og Hadia Tajik, velkommen til Politisk kvarter. Riktig god morgen. Tajik, nestleder i Arbeiderpartiet, hadde en sosialdemokrat følt seg hjemme i landsmøtesalen på Gardermoen i helgen? Altså, sosialdemokrater trivs jo overalt, men jeg tror at hos Høyre sitt landsmøte så ville vi nok skjede oss litt. Det har vært et ganske pregløst landsmøte. De har skjøvet en del vanskelige og viktige saker foran seg, som for eksempel eggdonasjon, der de ikke har turt å ta stilling. De har ikke gått tungt inn i materien på de store sakene akkurat nå, knyttet til jobbvekst, eller arbeidsledighet, eller et mer uttrykt arbeidsmarked. Men det vi har sett er at det har vært mer av det gamle. Altså store kutt i skattene. Jan Tore Sanner, nestleder i Høyre. Sitat, Høyres partiprogram er blitt så mykt at det kan brukes til å pusse nesen på små barn. Det skriver Kjetil Alstein i Dagens Næringsliv, og han antyder da kanskje at sosialdemokrater og ganske mange kunne følt seg hjemme hos dere i helgen. De skarpe kantene er borte. Jeg tror mange kjenner seg hjemme i Høyre, og jeg tror det er mange også av Arbeiderpartiets velgere som nå vil se mot Høyre, særlig etter at Arbeiderpartiet nå har klistret seg til Senterpartiet. Det Alstadheim har rett i, det er at Høyre har en tydelig omsorgsprofil. Vi er et parti som er opptatt av å skape jobber, men vi er også et parti som er opptatt av velferd, kortere helsekøer, løfte de som sliter med rus og psykisk helse. Så ja, det er et parti som både er opptatt av vekst, verdiskaping, arbeid, men også av velferd og omsorg. Statsminister Erna Solberg, hun sier til Dagbladet i dag at Høyres nye program er, som du sier, egnet til å kapre flere av de såkalte lilla-velgerne, de som kan stemme både Arbeiderpartiet og Høyre, og tar man et steg mot sentrum for å vinne et valg? Høyre er gjenkjennelig. Det som gjør at jeg tror at en del av velgerne som ligger mellom Høyre og Arbeiderpartiet nå vil se mot Høyre, det er fordi Høyre er et parti som vil fullføre og gjennomføre viktige reformer, mens Arbeiderpartiet er et parti som nå, når de klistrer seg opp til Senterpartiet, vil ta Norge i revers. De skal reversere kommunesammenslåinger, de skal reversere jernbanereform, de skal reversere fritt behandlingsvalg, veiselskapet. Og det gjør at Arbeiderpartiet fremstår ikke som noe fremoverlent og moderne parti. Og det tror jeg gjør at en del av Arbeiderpartiets tradisjonelle velgere nå vil se mot Høyre. Tajik, du sa det var kjedelig i stad. Kanskje det er farlig for dere? De fører i hvert fall en politikk som er gjenkjennbar høyrepolitikk. Fordi en av de virkelig store forskjellene mellom Arbeiderpartiet og Høyre er jo at Arbeiderpartiet ønsker å løse de store oppgavene i fellesskap. Nå har de igjen fattet et ganske tydelig skattevedtak, der de har gått lenger enn det man kanskje regner med på forhånd. På formuesskatten er de tydelige på at den ønsker de å fjerne, og at de jobber i den retning. Deres egen finanspolitiske talsperson, Svein Flåtten, gikk også opp i løpet av debatten og sa at når de bruker formuleringen moderate skattekutt, så mente han jo for ordens skyld at de skattekuttene de hadde gjennomført så langt, at de også var å regne som moderate. Med andre ord så betyr deres partiprogram nå det samme som det har betydd før, nemlig store kutt i skattene til de som har mest fra før, skattekutt som ikke skaper jobber. Vent nå litt. Hadia Tajik har helt rett i at skatt er en sak som skiller Høyre og Arbeiderpartiet. Da Jens Stoltenberg ledet Arbeiderpartiet, så var budskapet at man ikke skulle øke skattene. Med Jonas Gahr Støre så går Arbeiderpartiet til valg med at de vil øke skattene. Og er det noe norske arbeidsplasser ikke trenger nå, så er det høyere skatter. Det er fortsatt slik at det er mange bedrifter som sliter. Det er folk som står uten jobb. Arbeiderpartiets budskap til dem, det er at du skal sende en enda større skatteregning til bedriftene. Ja, vi ønsker fortsatt moderate skattelettelser, men det er ikke slik at skattepolitikken har noen forkjørsrett i Høyre. Vi har nå vist gjennom 4 år at vi både klarer å senke skattene og styrke velferden, og det har vi tenkt å fortsette med. Før så hadde Arbeiderpartiet et slagord som heter at du må skape verdiene før du kan dele dem. Det er åpenbart et slagord som Arbeiderpartiet har forlatt. Kort i det.
Arbeiderpartiet har bidratt til å få bedriftsbeskatningen ned. Vi har vært pådriverne for et skatteforlik på Stortinget, som gjør at skattene for næringslivet kommer til å være forutsigbare. Men vi ønsker altså et skattesystem som er omfordelende. Ikke et som er dobbelt usosialt, sånn som Høyre sin skattepolitikk er, der de tar, der de tar penger fra fellesskapet, som kunne gått til helse, skole og velferd, og der de gir de pengene til de som har aller mest penger fra før. Altså skaper større forskjeller i Norge. Det er ikke slik at man gir pengene til de som har mye fra før. Når vi ønsker å redusere skatten på arbeidende kapital, så betyr det at vi lar være med å beskatte maskiner, bedriftsbygninger og penger som er bundet opp. Det gjør det mulig for eierne å investere mer i norske arbeidsplasser. Og Arbeiderpartiet kan ikke late som at 15 milliarder i økte skatter ikke betyr noe. Det er noen som må betale dem, og det er vanlige folk, og det er norske arbeidsplasser. Nei, vent litt nå. Landsmøtet, det som er nytt da, landsmøtet bestemte at Høyre vil gi moderate skatteletter de neste fireårsperiode, og her er ordet moderat, det er faktisk nytt. Det sto ikke i programmet tidligere. Og kom dere noe nærmere hvor mye moderate skatteletter er? Vi kommer ikke til å tallfeste det, og det har sammenheng med også med den økonomiske situasjonen Norge nå er i. Oljeinntektene har gått ned. Det betyr at det økonomiske handlingsrommet i årene som kommer blir mindre. Og det betyr at skattepolitikken, som andre viktige områder, er nødt til å prioriteres innenfor de økonomiske rammene som er. Så vi peker ut retningen i skattepolitikken. Vi skal fortsatt ha moderate skattereduksjoner. Det skal lønne seg mer å jobbe. Det skal lønne seg å investere i norske arbeidsplasser. Men vi ser det ikke som riktig å tallfeste skattereduksjonene. De må tilpasses den økonomiske situasjonen. Men som Tajik nevnte da, Svein Flåtten, din finanspolitiske talsmann, han sa at han har også sagt da, at det er viktig å få inn ordet moderat fordi man ikke lenger har råd til like mye som før. Og så sier han at skattelettene som er gitt denne perioden har vært moderate. Hva er da nytt? Er det bare et ord å pynte seg med for disse lilla velgerne i midten, da? Hvis ikke det skal bety noe? Jo, det betyr noe. Men hvis du hørte etter hva jeg sa, så var jeg tydelig på at skattepolitikken må tilpasses den økonomiske situasjonen man er i. Nå har vi vært i en situasjon med et kraftig tilbakeslag i økonomien, hvor 40-50 000 arbeidsplasser innen olje- og gassektoren har forsvunnet. Det har vært helt nødvendig å nå investere mer. Det har vært helt nødvendig å ha sterkere skattereduksjoner. Du hørte hva Flåtten sa. Han sier at de skattelettene som har vært, de har også vært moderate. Ja, og så da kan man tenke at det ikke er noe endring, ja, for det andre er moderate. Og de er moderate fordi at de er tilpasset den økonomiske situasjonen man er i. Og et parti som er opptatt av helheten må også være opptatt av at skattepolitikken, i likhet med andre investeringer, må tilpasses den økonomiske situasjonen vi er i. Så er det slik at... Det er veldig vanskelig å få grep på om det er noen endring i tilnærmingen til skatt, hvis det som har vært gjort er moderat. Og nå bare putter dere inn ordet moderat i programmet, og da kan man få akkurat like store skatteletter. Hva skal velgerne tro på da? De velgerne ser at vi gjør det vi lover at vi har sagt at vi skal gjennomføre. Vi har gjennomført skattereduksjoner. Vi har også investert mer i infrastruktur, veier, i jernbane. Vi har sørget for løft innenfor velferdssektoren, og det har vi tenkt å fortsette med. Og så er det noe som også kjennetegner vår regjering. Det er at vi gjennomfører også reformer som gjør at vi kan flytte ressurser fra administrasjon og til bedre tjenester. Vi flytter nå flere milliarder hvert år fra administrasjon til å styrke utdanning, til å styrke veisektoren, til å sørge for at vi kan også skape et løft innenfor helse og omsorg. Under de rødgrønne så skjedde det fint lite. Tajik, dere mener altså at Høyre ikke kan bevise at disse skattelettene fører til vekst og private arbeidsplasser. Og så vil Arbeiderpartiet da øke skattene med inntil 15 milliarder neste periode. Kan du bevise at det ikke hindrer vekst og private arbeidsplasser? Ja, for man har hatt høyere skattenivå i Norge enn det vi foreslår i vårt utkast til partiprogram. Men det er noe annet enn det å ikke senke er noe annet enn å øke. Så kan du føre beviset andre veien på at det ikke vil være negativt for norsk næringsliv? Og det har likevel vist seg å fungere godt for norsk næringsliv. Nå vil jeg understreke... Du svarte ikke på spørsmålet. Jo, jeg gjorde det. Nei, at det er noe annet enn å ikke senke enn å faktisk øke det for næringslivet, at det har
en annen effekt. Altså en viktig forskjell mellom Arbeiderpartiet og Høyre her er at Høyre har solgt inn sine skattekutt som noe som skaper arbeidsplasser. Og de innrømmer jo selv at de klarer ikke å dokumentere en eneste arbeidsplass dette har skapt. Når vi sier at det er behov for å øke skattene, så handler det om omfordeling, og det handler om velferd. For å skape arbeidsplasser så mener vi at man må føre en mye mer aktiv næringspolitikk enn det Høyre har klart å gjøre. Man må ha klare ambisjoner for næringsområder i Norge, for energi, for maritim sektor, for marin sektor, støtter de med forskningsprogrammer, pilotering, uttesting. Hva tenker du på konkret da, som ikke vi enten har gjort eller har foreslått i de meldinger som du har lagt frem? For eksempel så foreslår vi, sånn som man har i enkelte andre europeiske land, statlige lånegarantier som ønsker, altså for bedrifter som ønsker å satse stort og satse nytt. Det har Høyre ikke villet innføre. Et annet eksempel er altså ny politikk på gründere og oppstartsbedrifter, der vi foreslår å endre skatteopplegget for ansatte opsjoner, sånn at det blir enklere for oppstartsbedrifter å tiltrekke seg kompetent hjernekraft. Men jeg hørte fremdeles ikke at jeg fikk noe svar på spørsmål om du kunne bevise at økt skatt på 15 milliarder hindrer vekst og private arbeidsplasser, når du da krever bevis for at lavere skatt fører til flere arbeidsplasser. Du har vel det samme bevisproblem på andre siden, har du ikke det? Dere tror på at politikk virker, men du kan ikke be om den type bevis i en sånn kompleks økonomisk virkelighet? Man har ikke grunnlag for å hevde at dette vil gjøre ting vanskeligere for norsk næringsliv. Vi har som sagt hatt et høyere skattenivå enn det Arbeiderpartiet foreslår, og det har fungert utmerket for vår konkurransedyktighet, og det har fungert utmerket for norsk næringsliv. Jeg vil også understreke at det vi foreslår er jo at bedriftsbeskatningen skal gå ned. Vi har jo sørget for en forutsigbarhet. Men da tror dere på dynamiske skatteletter? Altså, vi mener at man skal ha et skatteopplegg som henger ihop. Og vi mener jo også at man skal ha forutsigbarhet for næringslivet. Det er jo grunnen til at vi har bidratt til at man har fått et skatteforlik på næring, som til og med Civita, altså tenketanken på høyresiden, mener at Arbeiderpartiet har mye æren for, at det er Arbeiderpartiet sin politikk som ligger til grunn der. Men du kan ikke late som at 15 milliarder i skatteskjerpelser ikke betyr noe. Det er noen som skal betale. Og det er jo ikke slik at vi har så mange rike at du bare kan sende skatteregningen til de såkalt rike som da med 15 milliarder kroner, mennesker som da skal investere i norske arbeidsplasser. Vi har jo sett på de skatteforslagene dere har kommet med, og dette vil bety skatteskjerpelser for mange med vanlig inntekt. Det vil bety høyere skatter for pensjonister. Du kan ikke trylle bort 15 milliarder i skatteskjerpelser, og det er første gang på veldig, veldig lang tid at Arbeiderpartiet har gått til valg på at man skal øke skattene. Jens Stoltenberg ville ikke øke skattene. Jonas Gahr Støre går nå til valg på at man skal øke skattene. Jeg har ikke møtt en eneste i norsk næringsliv som driver norske bedrifter og norske arbeidsplasser, som sier at svaret på dagens utfordringer er å øke skattene, men det er da det mest konkrete vi har fått fra Arbeiderpartiet. Dette her er bare tull. Folk med vanlige inntekter kommer til å betale omtrent det samme som de gjør nå, eller mindre i skatt. Pensjonistene, 9 av 10, de kommer til å betale omtrent det samme som nå, eller mindre i skatt. Men så skal dere ha 5 milliarder i økte avgifter også? Det er de som har mest, som kommer til å betale mest. De som har evnen til å bære den største børen, må også være de som bidrar til å gjøre det. Det er noe av rettferdighetstenkningen som vi har i Norge. Det er noe av det som er med på å finansiere gode, viktige fellesskapsgoder, som barnehage, som skole, som helse. Og dette er satsinger som Høyre ikke har råd til. Det er ambisjoner de ikke har mulighet til nå, fordi de ikke har, fordi de samme forutsetningene for å finansiere vår felles velferd, som det Arbeiderpartiet. Du sier at de som har mest er også de som skal betale den største skatteregningen. Ja, men det betyr jo at noen andre skal betale resten. Og i det forslaget dere har med 5 milliarder i økte avgifter, så betyr det at vanlige folk vil måtte betale mer. Vi har gjennom 4 år vist at vi både kan senke skattene og at vi kan løfte helsevesenet, omsorg, kunnskap. Vi har klart å få til begge deler, og det er fordi at vi sørger for at det skapes mer. Nå er det riktig nok sånn at Høyre har bidratt til å øke avgiftene med 2 kroner dagen. Jo, det Arbeiderpartiet foreslår er å øke avgiftene med 3 kroner dagen. Forskjellen er at når vi øker noen avgifter, så senker vi andre, og det betyr at den samlede regningen for flest blir lavere. Jeg inviterer til omkamp etter
Arbeiderpartiets landsmøte. Politisk kvarter i dag var ved Bjørn Myklebust.